The reason why I'm here in Norway at this time of year is because we have a very special day to remember the exodus of Jewish refugees from the Middle grunnen East. til at jeg her i Norge nå, at vi har en spesiell grunn for å minnes, spesiell dag, for å minnes Exodus. 30. november. Ja, 30. november. Jødiske flyktninger fra muslimske arabiske land. And I was in Oslo 2 days ago. Jeg var i Oslo for 2 dager siden. And we had a very big meeting there. Og der var det et stort møte der. With representatives from the Israeli embassy. Med representanter fra den israelske ambassaden. And Hans Grøvand. Hans Fredrik Grøvand, ja. He was there. Han var der. So this film you're going to see explains. Denne filmen vi skal se forklarer the issue of the Jewish refugees in very sort of simple terms. Ja, forklare om jødiske flyktninger i enkle former. There were nearly 1 million Jews living in Arab countries. Vi hadde nær 1 million jøder som bodde i arabiske land. In 1948. I 1948. And today there are around 4,500. Og i dag det ca. 4,500. That was a very short summary of a much longer film, which is 49 minutes. Dette altså en forkortet versjon av en lengre film som var 49 minutter. And it's on YouTube. Den på YouTube. Just Google The Forgotten Refugees. En kan google de glemte The Forgotten Refugees, altså på norsk de glemte flyktninger. Okay. So I have written a book called Uprooted. Og jeg har skrevet en bok som heter Uprooted. Which will be published in Norwegian next year. Den vil bli utgitt på norsk neste år, altså det betyr vel rotrykket eller noe sånt. Ja. Rotopprykket. I am not a refugee myself. Ja, okay. I am not a refugee myself, but my parents are Jewish refugees from Iraq. Jeg ikke en flyktning selv, men mine foreldre flyktninger fra Irak. And they came to the UK in 1950. De kom til Storbritannia i 1950. Ja. 1950. Ja. Now, 90% of the Iraqi Jewish community. 90% av den iranske befolkningen, altså jødiske befolkningen. Iraq. Oh, ja. Iraq. Yeah, went to Israel. Ja, altså 90% av den jødiske befolkningen i Irak dro til Israel. They left behind a very old civilization. De la bak seg en veldig gammeldags sivilisasjon. It was nearly 3,000 years old. Den hadde vært i nær 3,000 år. Okay, so sorry. You can see the numbers of the Jews who were in these countries in 1948 and the numbers in 2016. Ja, her ser en da tallet for de forskjellige befolkningsantallet som var i forskjellige land i 1948 og nå i 2016. And in the the second column, you can see how old these communities were. Og ja, i andre kolonne der så kan en se hvor gammel den jødiske befolkningen var, så hva tid det ble etablert jødisk befolkning i de forskjellige landene. So they date back to the 1st, 2nd or 3rd century
before the Christian era. Ja, så alle disse her går tilbake flere hundre år før Kristi fødsel da. Yeah. And this means that these Jews were living in the region we now called the Arab world. Så det betyr at disse folk og jødene levde i land og områder som vi nå kaller den arabiske verden. 1,000 years before the Arab conquest and the Muslim invasion. Men de kom jo der 1000 år før araberne kom og tok makta i de områdene. And the community in Iraq had Jews living there continuously since the taking of the first temple by the Babylonian king Nebuchadnezzar. Ja, så den jødiske befolkningen hadde vært i Irak fra den tida. Gjerne når det From the first ja, fra temple, før Nebuchadnezzar, riktig. Før ødeleggelsen av det andre tempelet, var det sånn? Første, ja. And they were taken as slaves from Jerusalem to Babylon. De ble tatt som slaver fra Jerusalem til Babylon. And you know the verse in the Bible, by the waters of Babylon, we sat down. Dere kjenner fra Bibelen at vi satt ved elven og gråt ved elven i Babylon. We sat down and wept. Ja. And we remembered Zion. Og vi husker på Sion. Yeah. So some of these Jews went back to Jerusalem. Og noen av jødene dro tilbake til Jerusalem. But most of them stayed on in that area up until 50 years ago or 60 years ago. De fleste ble altså boende gjennom så lang tid, helt til for få år siden egentlig, til 50 år siden. This region of Iraq, Syria, Iran, Lebanon has almost as much Jewish history as the land of Israel. Ja, så jødedommen fra disse landene her som mest er fokus på, har jo samme og mer historie i seg og med seg enn landet Israel. For instance, there were several biblical prophets buried in this region. Der ble flere av Bibelens profeter ble begravde i den regionen. And one of them was Ezekiel. En av dem var Ezekiel. And the Jews of Iraq used to go on pilgrimage to the tomb of Ezekiel every year. Og jødene i Irak pleide å gå på pilgrimsvandring til det minnesmerket etter han. And this is what the tomb looked like in the 1930s. Her ser vi bilder av sånn så det minnesmerket, monumentet så ut i 1930, 30s, ja. Next. And this is what it looks like now. Og det sånn som det ser ut nå. In fact, you wouldn't recognize it. It is now a mosque. Nå det blitt gjort til en moské. And in fact, it is not the burial place of Ezekiel anymore. Og nå det ikke lenger minne om og begravelsesmonument etter Ezekiel. But it is the shrine of a prophet from the Quran. Men det gjort med minne om en profet i Koranen. So this is what's happened to Jewish heritage across the Middle East. Det sånn som skjer med den jødiske arven rundt i Midtøsten. Synagogues have crumbled to nothing. Synagoger ødelagt og gjort til ingenting. Roads have been built across Jewish cemeteries. Veier bygges rett over jødiske gravlunder. And there is very little left except in Morocco. Og det veldig lite tilbake av minner altså, bortsett fra i Marokko.
where the king has actually made great efforts to restore and preserve Jewish sites and cemeteries. For der har kongen gjort en jobb for å restaurere og dra fram igjen minner om jødiske kirker, eller gravlunder og andre ting da, som kan minnes But om of det. course, tourism is very important for Morocco, and Jewish culture is at the heart of Moroccan culture. Ja, fordi at for Marokko så jo turismen viktig, og minne om jødene også en del av liksom hjertet i Marokko. Yeah. There is this myth that Jews and Muslims lived together in peace and harmony for 14 centuries before the state of Israel was created. Still Marokko. No. Say it Sorry. again. Sorry. There is this myth that Oh, ja. Jews and Muslims... Det en myte, ja, at jøder og muslimer har levd fredfullt sammen gjennom den muslimske historien. But that assumes that it was an equal relationship. Men det... Det forutsatte at de var likebud. Ja, altså det myten forutsetter jo også at det var likeverdighet mellom jøder og muslimer. Yeah. But the Jews and the Christians were actually dhimmi. Men jøder og kristne var i virkeligheten dhimmier, Yeah. And as it was explained in the film, som filmen forklarte. these minorities were allowed to practice their religions Så disse to minoritetene var tillatt å praktisere sin religion on condition that they paid a special tax på betingelse av at de betalte en spesiell skatt and submitted to various humiliating restrictions. og ydmyket seg eller godtok veldig ydmykende restriksjoner. So they were always reminded that they were inferior to the Muslims. Ja, de ble alltid påminnet om at de var underordnet muslimer. Mhm. Now, all this changed in the 19th century Alle disse forandringene i det 19. århundre, when the Western colonial powers insisted on equal rights for the Christians and Jews. når de vestlige kolonimaktene begynte å insistere på like rettigheter for både muslimer og jøder, And an education system was set up in the Middle East and North Africa. og det begynte å bli etablert utdannelsesskole, Schooler, ja, for the Jewish communities. ja, som også omfattet jødiske befolkningen. And this education system was so successful Og det jødiske eller utdannelsessystemet ble så vellykket that the Jews were getting the best jobs under colonial rule, at det ga jødene adgang til bedre og gjerne de beste jobbene under kolonistyret der det var det da. and so they were no longer inferior. In fact, the Muslims were lagging far behind. Ja, så ble det snudd på dette, sånn at de var jo ikke lenger undertrykte, og muslimer begynte å oppfatte seg som på en måte å havne i baklekser. Next. Sorry. Right. Okay. The colonial era was a fantastic era for Jews because they prospered. Så kolonitiden ble faktisk en fantastisk periode for jødene i Midtøsten. And they were dominating the arts and culture, and they were even in politics. De dominerte kunst og kultur, og de ble tatt med i politikk. There
There was a Jew who was a finance minister in Iraq, Det var en jøde som var finansminister i Irak, and a Jew who was a finance minister in Egypt. og samme en jøde var finansminister i Egypt. And Jews were prominent musicians. Og de var fremtredende musikere. They were film stars. De ble filmstjerner. For instance, I have on my book cover For eksempel så har jeg et bilde på boka mi. a film star called Camelia, Ei filmstjerne som heter Camelia. whose real name was Lillian Levy Cohen. Hennes riktige navn var Livian. Yeah, Lillian Levy Cohen, Levy Cohen, ja. which is a typical Jewish name. Som et typisk jødisk navn, egentlig. And she was a film star in Egypt. Hun var filmstjerne i Egypt. And so this was a golden age. Så det var en gullalder. But it was very short because of the rise of anti-Semitism. Men det var en kort tid, og som førte til at det oppstod antisemittisme. The anti-Semitism took two forms. The first was the anti-Semitism which accompanied Arab nationalism. Antisemittisme tok to former. Det ene var en antisemittisme som på en måte gikk sammen med arabisk nasjonalisme. And there were Arab nationalist parties that wanted to bring about independent Arab states. Så var det arabiske nasjonalistiske bevegelser som ønskte og jobbet for selvstendige arabiske stater. But there was no room in those states for minorities. Men i de politikken rommet ikke plass for minoritetene. Or for anyone who was either not Muslim or not Arab. Ja, og heller ikke for noen som var ikke arab, ikke muslim. And the 1920s and 1930s saw the rise of nationalist parties which were inspired by Nazism. Ja, så i 20 og 30-åra, 1920 og 30-åra, så oppstod det da nasjonale bevegelser som var inspirert av nazismen. And this flag you see belongs to the Syrian Socialist National Party. Og flagget her var til den syriske sosialistiske nasjonale partiet. Ja. Which still exists today. Ja, det partiet finnes fortsatt. And President Assad in Syria is of course the head of the Ba'ath Party. President Assad i Syria er leder for Ba'ath-partiet. Which is still in existence today, obviously. Ja, som også eksisterer i dag. Right. So the other form of anti-Semitism was Islamist anti-Semitism. We hear a lot En annen form for antisemittisme var den what do you say? Islamistiske, ja, rent islamistiske antisemittisme. We hear a lot about the Muslim Brotherhood. Vi hører mye om muslimske brorskap. But not many people know it was founded in 1928. Men ikke mange vet at det ble grunnlagt i 1928. Ja. At the time of the rise of the fascists in Italy and Hitler in Germany. Samtidig med at fascismen oppstod i Italia og nazismen altså cirka parallelt med fascismen og nazismen da i Tyskland. And anti-Semitism was at the very heart of the Muslim Brotherhood's philosophy. Og antisemittismen var en sentral del av det muslimske broderskapet sin filosofi. And this anti-Semitism was a European anti-Semitism imported from Europe. Denne delen av antisemittismen ble på en måte importert fra Europa.
So there was trouble brewing in Palestine between Arabs and Jews. Der oppstod jo problemer mellom palestinere, arabiske palestinere og jøder. But the Muslim Brotherhood was against the Jews because the Jews symbolized modernity. Ja, og det muslimske brorskapet var mot jødene, fordi jødene var på en måte et symbol på modernitet. And women's rights. Og kvinners rettigheter. And civil rights. Og sivile rettigheter. And throughout the 30s there were riots against the Jews of Egypt. Så gjennom 30 år så var det opprør mot jødene i Egypt. Now, there was a three-way alliance between the Muslim Brotherhood, the Germans, who financed the activities of the Muslim Brotherhood. Det var en slags tredelt kontakt mellom what did you say first? The Muslim Brotherhood. Ja, med det muslimske brorskap. The Germans. Og tyskerne som finansierte den aktiviteten i stor grad. Yeah. And the Palestinian Mufti of Jerusalem. Ja, og den palestinske muftien i Jerusalem. Now, he was the leader of the Palestinians, but he was also one of the most influential leaders of the Arab world. Han var leder for palestinerne, men også en sentral lederskikkelse i hele den arabiske verden. And from 1933, he tried to make an alliance with the Nazis. Og fra 1933 så jobbet han for å skape en allianse med nazistene. In 1939, the Mufti was exiled to Baghdad. I 1939 så ble muftien exiled. And that's sent. Ja, han ble sendt forvist. Ja, til hvor var det? Til Baghdad. Ja, til Baghdad. Landsforvist, ja. And, till Baghdad. Fra Palestina til Baghdad. Was that under the English law? Which was, Iraq was then independent, but it was under British influence. Ja, ok. Men han ble i hvert fall forvist fra Palestina til Baghdad, ja. And he spent 2 years in Baghdad. Og der var han i 2 år. And he tried to overthrow the pro-British government. Ja, og han prøvde å overkjøre det britisk vennlige regimet som var der. And eventually a pro-Nazi government overthrew the pro-British government. Og det lyktes med å etablere et pro-nazistisk regime som overkjørte det pro-engelske. In May 1941. I mai 1941. But all this time he was inciting against the Jews of Baghdad. Men hele tiden var han også på en måte gjorde motstand mot jødene i Baghdad. And on the 1st and 2nd of June 1941. Og 1. og 2. august i 1941. A terrible pogrom erupted in Iraq. Så oppstod pogromer, forfølgelse altså i Irak. Against the Jews. Mot jødene. And we know that 179 Jews were murdered, at least. Og vi vet at 179 jøder minst ble drept. Yeah. But there were terrible scenes of looting and rape and mutilation. Men det var alt som hører med av voldtekt og ødeleggelser og hærverk og ja. And this was a terrifying experience for the Jews, who were actually a third of the population of Baghdad. Det var en forferdelig tid og opplevelse for jødene, som faktisk var den 3. største befolkningsgruppen. Ja, ok, det var en tredjedel av befolkningen i Baghdad, så opplevde de det som en forferdelig hendelse. Now, the British managed to regain control of Iraq. Og britene klarte å gjenvinne kontrollen over Baghdad. And the Mufti was sent into exile again. Og muftien ble sendt videre. Altså forvist videre. And he ended up in Berlin
og havna I Berlin as a guest of Hitler som Hitlers gjest for the rest of the war. for resten av krigstida. And there he broadcast anti-Jewish propaganda. Og der formidla han og spredde antisemittisk propaganda. And at his famous meeting with Hitler in November 1941, Og han hadde et berømt møte, velkjent møte med Hitler I 1941. He asked for authority to manage the extermination of the Jews. Så spurte han om og ba om makt og autoritet til å sørge for utryddelse, var det? Av jødene. Not just in Palestine, Ikke bare I Palestina, but all over the Arab world. men I hele den arabiske verden. Right. And there were, he set up Muslim SS divisions in Yugoslavia. Ble etablert muslimske SS-divisjoner I Jugoslavia. Right, just skip that bit. Okay, just skip. So the Holocaust actually did affect the Jews of the Arab world. Så holocaust fikk effekt I hele den, for jødene også, I den arabiske verden. And Tunisia was actually occupied by the Nazis for 6 months. Tunisia ble faktisk okkupert av nazistene I 6 måneder. But although not more than 4,000 Jews died during World War II, Men selv om ikke mer enn 4-5 000 jøder døde gjennom 2. verdenskrig, the legacy of the Nazi era is still with us today. så altså den arven, ja, etter det, med oss fortsatt I dag. You only have to look at the Muslim Brotherhood, Man kan bare se på det muslimske brorskap, whose Gaza branch is Hamas, som har sin grein I Gaza, som Hamas, and the Islamic State, which conquered parts of Syria and Baghdad and Iraq. Og dette IS, hva heter det? Kalifatet som okkuperte I sin tid nå nylig da Syria og deler av Irak. And which again has members who belong to the Muslim Brotherhood. Som igjen har medlemmer og nettverk inn I det muslimske brorskap. So the Arab world was never really denazified. Så den arabiske verden har aldri blitt avnazifisert. Yeah. So the question is, what came first, anti-Zionism or anti-Semitism? Ja, så hva kom først? Antisionisme eller antisemittisme? So you only have to think of the Farhud massacre in 1941 against the Jews of Iraq. En kan bare tenke på en massakre I Farhud. Ja, Farhud. town. No, it's Ja, riktig, den store massakren som var I Bagdad, ja. To realize that anti-Semitism preceded the creation of Israel. In fact, Israel was the solution to pre-existing anti-Semitism. Ja. Altså Israel, bare ta baklengs, Israel var redningen for å bli reddet fra arabisk antisemittisme. Hvis det var et poeng til jeg gikk glipp av, så... Ja, for antisemittismen var mye eldre enn staten Israel, sånn at Israel ble løsningen for å unnslippe fra arabisk antisemittisme. We know there was a plan by the Arab League to strip the Jews of their rights, the Jews living in Arab countries. Vi vet at det var en plan fra det arabiske liga om å frata rettighetene for jødene I den arabiske verden. Yeah, and steal their property. Og ta fra de verdier before Israel was established. Før Israel ble etablert, var det sånne planer.
In 1948, I 1948 Israel was declared a state. så ble jo Israel proklamert som stat, The Arab League countries declared war on it. og den arabiske ligas stater erklærte krig. At the same time, they declared war against their Jewish citizens. Samtidig erklærte de krig mot sine jødiske innbyggere. In Iraq, for instance, the Jews were stripped of their nationality if they left the country. I Irak så mista de sine borgerrettigheter hvis de forlot landet, ja. And this is an example of laissez-passer, so it's an exit visa. Det er et eksempel. Hun har altså et gammelt, originalt eksemplar av en sånn papir som sier. And here you see there's a stamp which stempel. says no return. Ja, som stempler de som ikke lå mulig å returnere So når de forlot landet, da. there were state-sanctioned laws persecuting the Jews. Det var statlige lover og forordninger som rett og slett rammet eller persecute, altså straffa jødene. Yeah. And so the Jews felt their lives were at risk. Så jødene følte jo at livet var livsrisiko for dem. In fact, hundreds of Jews died in that period. Og hundrevis av jøder døde fordi de ble drept altså, i den perioden. So Israel organized airlifts. Israel organiserte luftbro. Yeah. And also sea lifts. Og over sjøbåt. So 90% of the Jewish populations of Iraq, 90% av den jødiske befolkningen i Irak Syria, og Syria Libya, og Libya Yemen, og Jemen all left before 1951. alle de, 90% forlot altså sine hjemland før 1951. There was a big community in Morocco. Det var en stor befolkningsgruppe i Marokko. They wanted to leave too. De ville også dra fra Marokko da. But they were not allowed to leave for 6 years. Men den gang fikk de forbud mot å dra i 6 år. And when they were allowed to leave, most of them came to Israel. Og når de ble tillatt og fikk lov til å dra, så drog flesteparten til Israel. Most of these Jews from Arab countries went to Israel. Mesteparten av jødene fra de arabiske landene dro til Israel. In fact, there were 650,000 refugees from Arab countries who arrived in Israel. Det var 650 000 jøder fra arabiske land som ankom i Israel. And this doubled the population that was already there. Og det doblet befolkningen i Israel. Altså i forhold til de som var der allerede, så ble det dobling av folketallet. And Israel was then a very poor country. Og da var Israel et fattig land. Without the resources to absorb these refugees. Uten ressurser til å absorbere en sånn stor folkeøkning. So they were put in tent camps. De måtte begynne i teltleirer. And some of these camps stayed in existence for over 10 years. Og noen av de leirene sto der i mer enn 10 år. And slowly turned into towns. Men gradvis så gikk det over til at de ble omgjort til byer. For instance, Sderot, which we hear a lot about. Sderot. You know, it's Sderot. Sderot var en sånn eksempel. Ja. Yeah, which is on the border with Gaza. Byen som ligger nær grensen til Gaza. And is always getting attacked Og with stadig vekk rockets. blir angrepet av raketter. Started as a refugee camp. Den startet som en flyktningeleir. But the refugees were successfully absorbed
despite all the difficulties. Det lyktes for Israel å absorbere en så stor folkegruppe av flyktninger, og ja. So if ever there is a peace settlement, these Jews must be part of it. Så hvis det en gang skal bli etablert en fredsavtale, så må jo også de jødiske flyktningene være en del av det. And they would like to have recognition that although none of them are refugees now, they were refugees at the time. Og det må bli anerkjent at selv om de ikke nå regner seg som flyktninger, så var de det den gangen. And receive compensation. Og få en eller annen form for kompensasjon. But I would like to say that this issue is bigger than just the Arab-Israeli conflict. Men dette emnet, denne saken er jo større enn bare den arabisk-israelske konflikt. It points to a fundamental dysfunction in Arab and Muslim society. Man peker på en fundamental hva skal vi bruke her? Dysfunksjonalitet i det arabiske samfunnet da. Which cannot tolerate the existence of minorities who are not Muslim. De kan ikke, klarer ikke å akseptere minoriteter som ikke er muslimer. And we have seen the exodus of Christians. Og vi ser og har sett hvordan kristne også må flykte. And the persecution and exodus of Yazidis, for og forfølgelser og flyktningproblematikken med yazidier. And these are minorities who have no Israel of their own. Og det er flyktninger som ikke har noe Israel, noe land altså, som de kan flykte til. So I would like to conclude by saying that the Jews are very lucky to have their own sovereign state. Og jeg vil bare konkludere med å si at jødene er veldig heldige som har deres egen nasjonale stat. With the ability to defend themselves. Med mulighet for å forsvare seg selv. And they have every right to have their own state because they are an indigenous Middle Eastern people. Og de har hver rett til å ha sitt land. For de er altså virkelig en del av Midtøstens folk. And we shouldn't just see Arabs as having a monopoly of political rights in the region. Vi skal ikke bare se på araberne som at de har monopolier på rettigheter i Midtøsten. Yeah, okay, I'll stop there. Yeah. I'll tell you a little bit more after the pause. Yeah. And I would love to have questions from you as well. Do a quiz, see if they can see which one.